forsøk de har da. Maria Kortsina også i det andre forsøket, men hun har et riv på 1,84. Så hvis hun skulle gå over nå, så vil hun plassere seg bak Kasper Tsyka. Kortsina som ble kåret til årets Rising Star i europeisk friidrett i fjor. Altså den beste av de unge lovene. Ble inndørs verdensmester i fjor. Og går over 1,94. Har en personlig rekord på 2 meter fra Diamond League-stevnet i Paris i fjor. Årsbeste er 1,95. Og neste høyden i dag er 1,97. Som de skal prøve seg på.